Mennene fra månen kom til Norge den 10. oktober, nesten 3 måneder etter at de reiste fra månen. Armstrong, Aldrin og Collins var tatt imot som helter da de kjørte opp Karl Johans gate til slottet. Det som hadde vært et lite steg for Armstrong var et stort skritt for alle oss andre som gjennom fjernsynet fylgde med på turen og oppholde på månen. Astronautene var også innom Stortinget, og de var med på ei resultatløs rypejakt i Hemsedal. Derifra drog de videre til flere av de 23 landa de skulle vitje, og vel tilbake i USA fylgde de Apollo 12 med Conrad og Bean på måneferd via fjernsynet som oss andre.